Følg drømmen, ikke strømmen, med hele transportbransjen på hjul har nå kommet til Bleiker videregående i Asker. De har vært på Norgesturné fra Kirkenes og skal helt ned til Sørlandet. Dette er i jakt på fremtidens, morgendagens medarbeider. Og her handler det om å få folk til å velge transportbransjen, og ikke minst både sjåføryrket og mekanikerfaget. Så bli med på Bleiker videregående. Her skal vi møte fremtiden, rett og slett. Dette er Beate, opprinnelig fra Trysil, men bor nå i Sylling i Lier, men går på Bleiker videregående på... Holmen. Går på Holmen? Ja. På hvilken linje da? TIF. På TIF, som står, mange tror det står for transport og industri, men det gjør det ikke det står for. Teknologi og industrifag. Teknologi og industrifag. Hvordan havnet du der? Nei, altså jeg ville jo prøve noe nytt da. Planen var egentlig å bli ambulansearbeider, men så tenkte jeg at jeg vil heller gjøre noe som jeg kan se landskapet rundt meg og jobbe fysisk. Da tenkte jeg lastebil er det jeg har lyst til å drive med. Du liker tanken om å klatre opp i en egen hybel, lukke døra, yes. Konge i eget liv, veien på, bestemme hvem du vil snakke med. Mm. Det er det transport handler om da. Ja. Du er under utdannelse. Yes. Og skal bli mekaniker. Yes. Tungbil eller personbil? Tunge kjøretøy. Tung. Hvordan fant du den veien i går? Vet du hva? Å være en mekaniker, selv om jeg har null peiling på biler, høres gøy ut. Så kul! Hva er det dere tilbyr ungdommen når det kommer med Følg drømmen, ikke drømmen? Ja, vi har jo den svære tralla her da, med kjøresimulator, og så har vi jo kjettingpålegging. Og så selvfølgelig så imiterer jo de da lokale bedriftene, for å da kunne vise seg frem og tilby læreplass. Kom til oss, vær på utplassering, og, eller test bilen og se om dette er noe som kan være for deg. Imran, hvorfor drar dere på videregående skoler, setter opp denne svære riggen, stille med deg og kollegaene dine for å treffe ungdommene? Hvorfor gjør det? Å være yrkesjåfør er ikke et dumt yrke. Det er en veldig fin jobb, i tillegg til at du føler deg veldig tøff når du sitter bak rattet og er svær, skikkelig svær. Da. Bare jeg tror jeg vet om 50 bedrifter som drømmer om å få deg inn i bedriften sin som ansatt i går. Du er klar at du kan jobbe. Du kan flytte hvor du vil i hele Norge. Jobbene står bare og, de står og skriker etter deg. Igor, velkommen inn i transportbransjen. Velkommen inn som voldmekaniker. Jeg er dritstolt av at du skal bli en del av familien vår.